Hei, Erik Hansen her fra gift-tribute-bandet Tåjager her. På mandag så har jeg tenkt å blåse liv i gamle håp og møte på Jevnaker stadion til årets første gift-trening. Det burde du også. Lyset slukkes, gutta henger med huet igjen. Det blir en lunken dusj og en lang, lang busstur hjem. Men vi har tatt smeller før. Vi skal reise oss igjen når vi har den røde drakta på. Skal vi blø for hvert poeng? Mitt hjerte banker for Jevnaker. Her er mitt anker, Jevnaker. Til siste giftgutt har falt. Du gjør meg lykkelig, du gir meg alt. Her ved Randsfjords bredder, her bredder. Kom på trening! Du, kom på trening, ja. Kom på trening! Kom på trening! Møt opp og se giftgutta! Football's coming home! Jeg kommer. Kommer du? Jeg kommer. Kom på trening! Jeg kommer! Mandag 9. januar. Jeg kommer. Kom på trening! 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 Ta turen opp på stadion. Først kommer mandag klokka 5 for å se den nye Jevnaker. Jeg kommer! Tar du turen til Jevnaker kunstgress på mandag når Bengt Eriksen skal trå i gang med den nye given på Jevnaker stadion? Yeah.